Ja, god kveld alle sammen og velkommen til dette lille møte i Studio 1. Willy, kan du komme hit? Dette er kapellmester Willy Andresen. Det er to fordeler med ham. For det første er han en ypperlig musiker, og for annet så har han så fine lommetørkler, for jeg pleier å svette sånn i studio bestandig. Så låner jeg ham. Jeg har en helt sett hjemme, jeg tror det må være 25 stykker minst, kanskje mer, som det står WA på. Jeg kommer i grunn av disse her varme solene og sånt, og hvor er bikkja mi hen, Bliss? Har du funnet en venninne der oppe nå? Da har vi en. Ja, kom da. I forrige program så var denne hunden med bare ved en ren tilfeldighet, for den holdt på å bjeffe utenfor her og pipe mens vi var inne i studio. Da slapp vi inn, og så var teknikerne begynt å bli glad i noe. Josephine Baker ville ha den, så fikk hun være med. Nå skal hun få lov å være med i dag også. Men det skal ikke bli noe vane. Det skal ikke bli noe vane, skjønner du det? Det er mange som har spurt hva slags hund det er. På engelsk kalles den en black deceiver. Meget sjelden hund. På norsk en act-kjøter. Det er en blanding av golden retriever og hva heter det for noe? Sånn border collie. Mest border collie, tror jeg. Men hvis jeg ser inn her, så er det litt golden retriever der. Takk skal du ha, Bliss. Nå er du helt spent på alle sammen. Vel, vi skulle forsøke å virkelig slappe av og kose oss, og det venter en helt spesiell gjest, ikke minst dere som sitter her, tror jeg. Og vi skal la det gå slag i slag. Det er hyggelig å se så mange barn i studio. Men vi skal begynne med noen gjester som vi har fått ned fra Trysil. Det er to ektepar, som begge heter Jota. Det er brødrene, for å ta mennene først for en gangs skyld. Kaspar og Per Jota. Og så er det Caroline Jota og Karine Jota. Og der sitter de. Velkommen til lørdagskveld med Erik By. Velkommen til deg også, Erik By. Kjente du deg selv igjen? Ja da, det er godt å ha dokumentert at man har vært ung og vakker en gang. Mer eller mindre. Det var i hvert fall noen flotte gjester du hadde, og det er folk man, altså nybrottsfolk fra Trysil. Det er sånne mennesker man ikke glemmer. Nei, det gjør man ikke. Kasper og Per heter de to, Jutta, husker jeg, og med konene sine. Nei, jeg tror ikke den slags mennesker blir til lenger. Jeg tror ikke den type mennesker kommer frem i det norske samfunnet mer. Vi lever på en helt annen måte, vet du. Så det er ganske. Det var en egenartet type menneske, ja. Ja, vi skal lære dem litt å kjenne etter hvert. Nå skal vi høre hva dere kom til å snakke om, blant annet da. Hvor mange barn har du? 11. 11 stykker? Jaha. Ah. Men jeg har ikke hatt så mange kule. Du har hatt flere barn enn kuer? Ja, ja. Og Karine, hvor mange da? Hvor mange barn har du? 5. 5? Ja. Du er en amatøren du i forholdet. Ja, men så har han mye mer kuro og hatt. Å, oh, ja! Ja, det er ikke dårlig. Nei, men nå er ingen. Nå har vi glemt dem, for nå har vi gjort de for gamle. Altså, men så ikke har vi unger, ikke har vi krøtter. Har vi fjerne? Vi har ingen dyr heller. Ikke unger. Nåle? Jo, da unger er til, men de er så spredt. De er spredt, ja. Ja. Ja, det er unger våre, og de har rest alle, så vi har hatt to. Jaha. To sammen. Ja, dyra hadde vi til i september i høst, men da solgte vi dem for det. Armer ble for dårlige da. Gikk det ikke. Å ha kure og mjelke, man ikke har noen armer mer. Så da måtte vi lemne dem. Men uten å gjøre vi det. Men det må være trivelig nå å være. Å, vi har det. Være to og to igjen. Vi har det godt. Vi har aldri hatt det så gøtt. Nei. Du er virkelig fornøyd da, altså. Å, oh, ja. Ja. Du synes Norge er et bra land å bo i? Ja. Ja. Vi skal vil at det bytte bort der for noe annet land nå. Du vet det. Nei. Det vil jeg ikke. Nei, kan vi bare sitte i stua og vente til påsk kan komme en peng høygott, altså. En penghau? Ja, det gjorde vi ikke før. Det gjorde ikke det. Nei, nei. En penghau, den er. Ja, det er mye. Og det er så mye? Ja. Alderspensjon, va? Ja, akkurat. Fremmer, ja. Så du har gått gjennom hele utviklingen helt fra. Ja. Helt fra mot bygge og grava stå i, ut av intet og til. Du vet, det førsninga, da fikk vi ikke. Ja, vi fikk en 100 kubikmeter tømmer og hagle til 3,5 kroner meter. 350 kroner, da skulle vi løpe til hele året. Ja. Mm. Det fikk ikke mer arbeid, det var ikke tale på å få noe arbeid. Ikke da. Utom det. Men dere har arbeidet mye i skogen, og du har frøter også mye, du, har du ikke det, Kasper? Hva for noe?
Du har drept med fløting en god del. Oh, ja, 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 det var han det. Han fløt med ihjel, han. Har det? Ja. Fløt både i Trysselelva. Var så rett en skudd et åt elva, han som sluttet tråd. Ja, du. Og jeg datte han ned i mange ganger, ja. Du ramlet ned i? Ja, ja. Livsfare et par ganger. Den store landeplagen på TV-skjermen i disse dagene, det var en amerikansk western-serie som het Krutrøyk. Og den store, store kjæledeggen, han het Festus, eller om du vil, Ken Curtis. Folk var helt ville med han. Det oppkalte bikkjer og båter og alt mulig til han. Ja, han var jo enda mer populær i Europa, og ikke minst i Norge, enn han var i Amerika, for det er jo så mange sånne serier. Mm. Så han var jo helt overrasket selv over det mottagelsen han fikk her borte. Han var jo sånn bygde, var bygdeoriginalen, eller småbyoriginalen han spilte, altså The Comic Relief, og sånt som Falstaff hos Shakespeare. Ja. Men han ble jo folkehelt overalt, og han fortjente det. Rent menneskelig sett var han en veldig fin fyr. Mm, han virket sånn. Og det syntes på han, så folk tok til ham altså. For noe av Ken Curtis kom frem i den figuren. Yeah. You better pick up some Norwegian when you're around here. I was a little cramped for time, or I would. I can say something in Norwegian. You can? Of course. You want to hear me? Yes. All right. Good dog. Dear. I ain't done yet. I'm just starting. Good dog. Dere Ole. Eric. I bring your Heelson fra Matthew, Miss Kitty, Doc, og Ollie fra Dodge City, og Krutrøyk. Krutrøyk! Very good. Krutrøyk. Krutrøyk. Røyk. Røyk. Yeah, good. Don't drink Festus's beer, Festus. Oh, a little sip of beer, do you? See if you drink beer. Now, pretty soon you... I can't get any more. Yeah. Now you know why they call him Festus. Yeah. Pretty soon you'll see that old saying, drunker than a billy goat. Now, if you Ja, dette er jo noen år siden, Erik. Svart-hvitt fjernsyn og NRK som eneste aktuelle kanal og så videre. Var det god tid? Ja, jeg synes det var en god tid. Det var nok så rart dette å være den eneste da. Men det var jo, det hang jo igjen. Det var ikke mer enn gått knapt 8 år siden krigen da jeg begynte i NRK. Så det hang igjen veldig mye av gjenreisningsperioden. Og også av når det gjaldt kringkasting. Sånn at vi hadde jo en slags målsetting da, som litt naivt kan virke i dag, men det var sterkt, det var liksom å samle riket og så videre og sånne ting, at vi skulle bli en enhet gjennom NRK og så videre. Vi syntes vi hadde en viktig oppgave, liksom. Ja, men alle så på NRK også, ja, det var ikke noe alternativ. Ja, de gjorde det, de var ikke alltid like glad, men de så både så og hørte. Men, på pausefisk og det hele. Ja, ja. Mm. Om noen dager fyller du 70 år, det kalles på godt norsk aldersgrense. Hva har du tenkt å gjøre med det? Ja, jeg tenkte å tøye den grensen litt. Altså, jeg går jo av offisielt da, som programredaktør i NRK. Men jeg får en tilknytning der oppe fordi jeg er blitt bedt om å lage en del radioprogrammer. En serie der som er påbegynt allerede med planlegging. Og, så jeg blir vel
den syvende far eller åttende eller niende far i huset, men jeg skal ikke henge ned horn eller fly gangene ned, men jeg får en tilknytning. Så skal jeg arbeide for Worldview International, som jo er en sånn, ja, det er en internasjonal kommunikasjonsgruppe som arbeider over, særlig i U-land. Der skal jeg være med på programplanleggingen. Så holder jeg en del konserter og diktopplesning og sånn. Jeg skal i Nidarosdomen i neste måned. I midten av april skal jeg ha egen forestilling i Nidarosdomen, og det er en stor ting for meg. Mm, det er klart det. Så jeg må passe på at jeg ikke tar på meg for mye, men man må holde på. Om man blir 70 år og har interessen og kraften og viljen til å gjøre noe, så skal man ikke ta det der aldersgrensen så forbasket alvorlig. Nei, men likevel så må jeg minne om, kanskje avslutte med den der gripende avslutningsscenen mellom deg og Festus fra Krutterøy. Ja, ja. Hvor du ligger da døende, og han skal pleie deg. Og du for så vidt rallet frem at du håper det blir slutt på den der forbaskede forfatterstreiken som har lammet NRK i lengre tid, for det var jo det den gangen. Action! Well, I'll be a... What in the tarnation happened to you anyhow, partner? Huh? It looks like... are you hurt bad? He got me. He got you, huh? He got me. Well, you look like you're hurting pretty bad. I'll tell you what I'd order to do. I'd order to take you up to old Doc Adams. No, don't take me to Doc Ustvedt either, will you please, right now? I would take you to him, but I wouldn't even do that to a dog. Take him to Doc Adams, you know. His, every pill that he rolls is halfway point. Are you feeling all right? Yeah, I'm feeling fine. You kind of look like you're just about on your last legs. Who was it that done this here to you? I'll get him and tear him up like a sow's bed. Old Joe Boycott got me. Joe Boycott? Yes. I'll go get him and I'll tear him up. I'll guarantee you I'll get on him like ugly on ape. Jeg skal si deg en ting, Festus. At hvis ikke sheriff Bondevik nå rir ut og får denne boykotten over på 14 dager, så greier ikke jeg å lage flere program. Heisan! Alt det, og den roa